tutte le domande figli di Stiano, on dir copy, più costruire poi i concorrenza. Come vuoi leggere sapendo che le va bocca, le tre tonne, vado non può fare? Oh, Norwegian Pro stopper, jeg hørte på hva det var som sa. Nei, den er, nei, det er unnskyld, men det er en fantastisk by. Ja, fra filmen Burning Lillegul, som en norsk film, hvor man lagde spillefilm om hvordan man kjørte om kapp fra Oslo til Nordkapp, første filmen. Wow. Den filmen ble så suksess at man lagde en Burning 2, da kjørte de Oslo til Murmansk, og så hadde arbeidet etter hvert også en Burning 3, da var Oslo til Hockenheimring for å gjøre opp der. Ja, men Murmansk, ja, nå tror jeg, oi, nå blir det fyrverkeriet her også.